Not to put any pressure on him, he's one of the most talented people we've ever had at this school. Ivan Loberg. I don't need you to find the light. I don't need you to find the way. Sjå kor fint. Sjå på deg. Aldri. Sjå på det stammeret der. Et slott. Det roper kunst, det roper musikk. Det går ikke an å bli finere enn det der. Der mener jeg skal sitte og spille trekkspill. Aldri bitte bort. Aldri bitte bort. Aldri bitte bort med fela for kun. Fela jeg hande så lenge. Som lurer på hvorfor jeg vil bo i bobil og ikke bare ta helgeturer i bobil. Så rastløs som jeg er, så er det veldig naturlig. Det føltes veldig riktig. Fra første natt jeg bodd i alkoven her. For da føler jeg en slags bevisst eller ubevisst følelse av at jeg kan flytte på ett minuts varsel, så kan jeg gå ned, så kan jeg få en annen plass. Og bare ha den følelsen, det synes jeg er veldig forsterkende på sinnsroa som jeg trenger for å falle til ro og sovne. Så føler jeg en trang til å se noe nytt, oppleve noe nytt. Og i det så bor det jo det at det med rutineliv er hardt for meg. Det der tanken på å klippe den samme hekken, klippe den samme plena, male den samme garasjen, et helt liv. Og kikke på den samme utsikten et helt liv. Bare prate om det som merker blir rastløs. Og det er ganske sprøtt for meg som føler jeg har ledd tre liv. Enda husker jeg den jævla ene sangen rattet i
Ja, nei, men det, jo, det var et fenomen som det ikke går an å forstå, altså, men det er jo sånn med hit. Det bare ble, pang. Det eneste som sitter hjemme hos meg, det er lange bilturer. Verdens beste plass å sove var i bilen. Så tenker jeg, store øyer. Og så husker jeg ordet rattetiv. Alle dialekter, stod og kikket. Men, du husker vi kjørte for å rekke ferger med tilhenger og instrument og unger som slåss om colaen. Og, han satt jo der med eksporten sin også, da, fremte seg til og veiva. Du satt der og kjørte, og ved siden av satt en pappa med trekspillet og pils. Ja. Så fikk hun masse fendere. Og de var også forelsket. Å nei, jeg elsker deg, det var ikke måte på. Jeg har gjemt alle, altså. Jeg faktisk skulle ønske at det var mulig å spille på Rørosmartan, min musikk også, uten å måtte være på en eller annen plakat. Eivind Løberg spiller, for når jeg er på en plakat, så vet vi hvordan det er. Da kjenner jeg en haug av folk som enda tror jeg skal holde på med rattetid. Ja, husker jeg på Ruta. Du fortalte kjæringen som satt der og var på tur. Du spilte på Ruta. Og etterpå så sa de, hørte du at de sa, flinkere før, ja. Nei, det var nordlendinger. Han var mye bedre før. Ja, han var mye bedre. Høgt og tydelig, så alle hørte. Han var mye bedre før. Det var flaut. Ja. Men det er greit. Nå skal du leke at du er bakgrunnsdanser. Du skal stå bak her og være sexy bakgrunnsdanser. Klar? Ja, velkommen over ihop, vi spiller og sjunger for her. Vi kalles for allra sista sjans. Marina, da. Marina, Marina, Marina. Se opp for forelskede menn. Du må ordne litt mer på håret. Du kan inte försvara dina svansar. I played I can do the phrasing Robin Felix. I feel it kind of crazy. I feel lonely. I'm Robin Renner. Må ha god tur. Ja. Glad i det. Det er Kjell Olav Falken, egen høyperson. Nesten. Sett deg fast. Kan du prøve? Ja. Det kunne jeg snakket et helt liv om grunnen til at jeg vil være i bobil. Men det finnes selvfølgelig grunnen til å ikke bo i bobil. Så man lærer seg triks. Altså, så lenge jeg har den bobilen her, så har jeg lært meg mine triks. Skal jeg dusj, så går jeg ut på en offentlig toalett på bensinstasjonen, og så later jeg skal på do. Og så har jeg lært meg å vaske meg fra topp til tå, inkludert håret, med håndsåpa. Jeg er på litt over et minutt. Flott. En tur til Hege og Jan Ingar, to kompiser fra folkehøyskolen ut. Så ordnet ting seg ut. Han fiksa bilen min og hun sitt teppe. Åh, herregud. De som har vært med meg gjennom livet kan jeg nå ha med meg på et teppe. Her er alle. Her er litt Hollywood. Her er
Litt Voss folkehøyskole. Her er mamma og pappa. I min barndom så var det nok far min som var tateren i huset i væremåte. Det hang instrument overalt. Ikke nødvendigvis så gode instrument. Halvparten var defekt. Men jeg har mange filosofier om pappa. Og blant annet at når vi har lyst til å spille, så skal vi få spille. Det skal ikke være noe hushing når noen er kreativ i en familie av barna. Til og med på natta, pappa sin bevissthet overfor det at når ungene gjør noe, og det låter, og det er kreativt, så skal de ikke forstyrres så lenge han ser at det er noe kunst, noe kunstnerisk eller noe kreativt på gang. Så der var han ekstrem, så det er takknemlig for han for. Jeg savner ingenting av det å være stjerne hva gjelder fame, popularitet, fans. Det forbinder med en uvirkelighet og en kunstighet som jeg nesten blir kvalm av. Altså, jeg trodde jo det skulle være sånn, ikke sant? Når jeg kom på besøk til mormor eller morfar eller onkel, tante eller søskemann, så oppførte de seg som om Michael Jackson kom, ikke sant? De hadde ikke laget kake, de hadde laget 300 kaker. Og invitert naboer, for Eivind Løberg kom på besøk, ikke sant? Men en dag så slutter du som artist. Og da bunner du, hvis du er barneartist og plutselig, så er det ikke sånn oppmøte når du kommer på besøk lenger. Da bunner du faen meg lur. Er de sur på meg? Liker de ikke lenger? Til og med søsken. Søsken og nære slektninger og venner. Skal du ikke bunne på en snart? Ja, men skal du ikke? Ja, men du må da avisa. Jeg har ikke sett det på TV på lenge. Hva er det? Er du syk? Så lenge jeg ikke er i ukebladen, så er jeg i mange øyne en fiasko som gikk til helvete med. Så er du stjerne, så er liksom ikke omverden fornøyd før du er stjerne igjen. Det er et press. Slitsom press, faktisk. Jeg tror det var mellom 25 og 30 en plass. Det var da det enda var håp for å lage superstjerna med, som utøver. Så var det en kar som fortalte meg om en skole i Hollywood som skulle være veldig bra, som heter Dick Grove School of Music. Og med samme gikk av flyet i Hollywood, så var jeg kommet til himmelen. For første gang i mitt liv følte jeg at når jeg spilte min musikk, så rakk jeg nesten ikke å selv tenke, wow, hvor tøft! Før jeg hørte det fra salen, yeah! Etter jeg var halvferdig med skolen, kom en norsk-amerikansk manager og spurte meg. Han hadde lyst til å ta meg ut av skolen. Og da kom han til meg og sa, Eivind, jeg vil gjøre superstjerne av deg. Så fikk jeg et år, cirka, i den beste luksusen jeg opplevde i mitt liv. Motorsykkel, cabriolet, superleilighet, svømmebasseng, ja, og så videre og så videre. Og det var helt fantastisk. Det var det beste jeg opplevde i mitt liv. Helt en vakker dag. Manageren min sa følgende, Eivind, du må reise til Norge så lenge. Jeg er tom for penger. Og den uka jeg kom til Bergen, så sto det i Norske Ukeblad. Bildet av meg i Hollywood, og så sto det, nå braker det løs på stjernehimmelen med Eivind Løberg i Hollywood. Jeg var tvunget til å gå inn en dør hvor det stod sosialkontoret på, husker jeg. Og det glemmer jeg aldri. Jeg kom opp der. Først å si jo dame eller uka jeg, er ikke du en der rattiti? Er ikke du rik? På ett sekund så rande svetten over ryggen min. Og plutselig så begynte noen sånne alkoholikere som satt i gangen og synge på rattiti-sangen. Jeg sprang ut av det huset. En sånn er liv. Sånn er livet. Mm-hmm.
Mange som lurer på hvorfor en mann i min alder ikke har hverken kone eller barn. Og det er naturlig å undres over det. Nei, jeg har hatt så flaks i tidlig ungdom med kjæreste at mine voksne forsøk, i hvert fall mine siste forsøk, har vært så store fiaskoer. At jeg har tenkt at ok, han har fått sin kvote lykkelig kjærlighet, han karen der. Ja, selvfølgelig savner det å sovne i lag med jeg er glad i og dele et liv med. Men jeg må innrømme at jeg savner hun 17. mai, for da føler jeg meg som en idiot. Jo flere det er rundt meg, jo mer ensom og idiot føler jeg meg. Men det er prisen jeg betaler for friheten min. Jeg lider julaften, jeg lider 17. mai. Allerede første juledag er glad jeg alene. Jeg sier det til de menneskene rundt meg som jeg kanskje har kranglet mest med i mitt liv. At de er gladest. Jeg behøver ikke treffe hver dag. Nei, jeg tenker ikke. For de er med meg hver dag. Ja. Ja. Og det sier alle at du er en reinkarnasjon av pappa. Alle sier det. Alle som kjenner en pappa sier det og ser det, sier at du er akkurat like hans mann. Og det er du faktisk. I fakta, måten å snakke på, måten å være på. For at han var jo en... Du er jo rakende fant. Og det er jo han også. Han var jo det han også. For han kom jo fra taterslekt. Og han var jo tydelig, sånn rastløs person som ikke redde å være rolig. Og det kan jo ikke du gjøre. Det var ingen som vet hvor du bor den lenge, for eksempel. 7000 Norge bruker jeg å si når han spør hvor du bor den. Men du lever akkurat det livet som en pappa kunne tenkt seg å leve. Og som sikkert mange andre også kunne tenkt seg å leve. Tenk den friheten da, og ikke ha noe. Ingen forpliktelser, egentlig. Bare sitte i en bil og kjøre på Dovre og satt seg og spise en pølse. Dagsperl, ja. Prøver du å slitte den, vet du? Ja. Nå tar kompet han på.
Jeg tar en godteripose, så har jeg colaflaske. Til alt jeg gjør kunstnerisk stammer nok ifra pappas evindelige leik på trekspillet. Han gjorde aldri det samme to ganger, spilte aldri en låt helt lik to ganger. En intro, et mellomspill, akkordene, måte å leke rundt tonen på, ny ettersom hvordan pappa hadde den dagen. Følsomme mennesker høyt oppe, og de lavt nede. Det ikke så veldig mye av den der, ja, det går da greit. Jeg og han var verdens beste venner, alltid vært. Dagen før han død, så sa han, nå har jeg en sixpack i kjelleren. Kan ikke du bli med og ta en fest med meg i kjelleren? Så. Det er ganske sprøtt. Dagen før han død. Så sier pappa, jeg skal kjøre til Bergen i morgen, så passer, jeg kan bli fullsjuk i morgen. Jeg må være i form i morgen. Så sier han, ok, da tar vi en annen gang. Så får jeg vite at han er død dagen etter. Hei, pappa. Har du en liten godram til deg? Jeg lovte at jeg skulle komme innom en skvettpils innimellom. Skål, pappa. Det kan være det samme hva alle på kloden sier. Du ønsker det. Og har respekt for det, så får du det selvfølgelig. Og har respekt for dem, så skjuler det litt rart. Må selvfølgelig spille litt av yndlingssangen din. Du får den til og med i S-dur, for du elsker S-dur. Du spilte alltid S-dur. Fest i fred. Det er underlig å se hvordan samfunnet forandrer seg med tanke på det å være litt annerledes. Og av og til når jeg ser sånne følger av Steinerskoleelever, så tenker jeg så herlig. Men så tenker jeg også litt bekymringsfullt, stakkar. Før eller siden skal en eller annen psykolog, en annen idiot med hvit frakk, tre over hodet på ham en diagnose. Skal ikke snart la oss selv være oss selv? Må vi vente til vi går av flyet på Tenerife? Altså, alle stiller diagnoser på meg. I hvert fall hvis det virkelig er meg selv. Jeg har min egen diagnose på meg selv. Jeg er fri. Jeg har gått av flyet på Tenerife. Fra den dagen jeg ble født. Det er barndomshjemmet mitt. Det er god råte til. Pappa og onkel var av og til på taket der, husker jeg.
gang da jeg var fire år. Liten gutt på fire år. Da fikk mitt hjerte hjertesår. Voldsomt hjertesår. Jeg skulle ut på frieri. Rattiti, rattiti, rattiti. Hun var ubeskrivelig. Rattiti, rattiti, rattiti.